Liksom om Warrior-dexene som har blitt spilt nå i det siste har mer minions i seg enn det de har pleid å ha tidligere. At og dette til fordel i kontroll mot kontrolldex, fordi da bruker man stort sett opp de ordentlige kontrollkortene før man møter de store truslene som Warrior har. Noe som hvis velger å bruke Priest til å countere Warrior-dekket til mappakke. Noe som jeg tror vil funke veldig bra, ettersom ettersom Priest ofte har god kontroll med Shadow World Cards og Mind Control og lignende, som kan ta hånd om de store truslene til Warrior. Men her ser vi også, her ser vi at Notissimus spiller et veldig uvanlig kort å ha i Priest-dex. Han spiller Shadow Form. Noe som jeg vil tro kanskje ikke er det mest effektive i dette matchupet, ettersom jeg vil tro at Priest egentlig ønsker å spare håpen sin til ut i gamet. Så vi får se om om Mapak er, liksom han var interessert i å spille Fiery War Axe og begynne å rushe ned Notissimus. Ser ut som vi har en liten bug på gang her, hvor må dere sjekke at alt av nettet er i orden. Ja. Tror vi må prøve å live og gå tilbake til dette gamet for å fikse hvordan hvordan matchen ser ut for øyeblikket. Her ser vi at Mapakke har fått utviklet en del minions på bordet, og dessverre for Notissimus så har han ikke en Holy Nova for øyeblikket. Men han kan spille en Sludge Belcher, som mest sannsynlig klarer å håndtere dette bordet til Mapakke. Men Mapakke sitter på en Execute på hånda, som kan ta hånd om denne Sludge Belcheren i første omgang. Og Mapakke kommer til å klare å bygge seg opp en god del armor her. Han velger å ikke spille Execute ettersom han han sitter på nok damage til å fjerne denne Sludge Belcheren uten å måtte bruke den. Og den kan være greit å ta vare på til større trusler, sånn som Dr. Boom og Alexstrasza som Notissimus sitter med på hånda. Her kan Mapakke attacke og execute denne Dr. Boomen. Vi får se hva disse bombene kommer til å gjøre med Shield Maiden. De kan jo faktisk være i stand til å fjerne Shield Maiden av seg selv dersom Notissimus har RNG på sin side i dag. Fantastisk play fra Notissimus her. Han stjeler Sludge Belcheren med en 8-mana kombo med Kabal, Shadow Priest og Shrinkmeister, som vi ser veldig mye i Priest-dex nå for tiden. Her får han på 8 mana så får han en Sludge Belcher, en Yeti og en 2-mana 3-2. I tillegg så stjeler han jo den Sludge Belcheren fra motstanderen, så han får utrolig mye value for denne komboen. Dette er kanskje en av grunnene til at Notissimus velger å spille Shadow Priest, ettersom det har synergi med Vol'jin, som er en av de nye legendarene som ble introdusert i Goblins vs. Gnomes.
matpakke er i stand til å fjerne notissemutsu på der, men må i løpet av den prosessen bruke tre kort. Noe som gjør at notissemutsu nå har en ganske stor kortfordel. Og ettersom et av kortene matpakke sitter på er Harrison Jones, som ikke, dessverre ikke gjør særlig mye i dette matchupet, utenom å være en litt dyr 5-4 minion. Så tror vi at tror jeg nok at Notissimus kommer til å slite ut matpakket sitt warrior deck ganske snart. Her får faktisk Notissimus en shield block, shield slam combo i fra Tolstil. Det er i hvert fall bra for Notissimus at han bare ikke bare fikk shield slam fra denne Tolstilen, ettersom det ville være ubrukelig dersom han ikke har armor. Dessverre for matpakka her, så får han ikke nok damage på denne Alexstrasaen til å finishe den med bare våpen. Og dersom han attacker den nå, så er han mest sannsynligvis død neste turn. Så og dersom han velger å ikke armor opp her, så er han død til Holy Fire. Kjempebra valg av Notissimus her å spille priestdekket sitt mot matpakket sitt warrior-dekk. Vi får se hva matpakket velger for å countere dette priestdekket.